Kjempebra, bare hente et barn og kaste av gårde. Kjempeflott. Vi kan snakke etterpå. Kjempeapplaus, veldig stolt. Det er en beslutning som er tatt, så overlevert barnet til ordinariet. Nei. Ikke søren. Nei. Jeg må få si ha det til datteren min. Nei. Jo. Nei, det gjør jeg faen ikke! Jeg må få si ha det til datteren min. Nei. Jeg må få si ha det til datteren min. Få si ha det til datteren min. Få si ha det til datteren min. Nei. For faen heller. Er det mulig å være så stygg og gjøre noe sånt nå? Jeg kan ikke ta meg.